Parterapi, det går ut på at jeg som terapeut hjelper dere med å kommunisere bedre. Dersom dere havnet i et dårlig mønster, hvor hverdagsplikter og utfordringer gjør at dere havner i vonde krangler, da er det lurt å søke hjelp. Parterapi kan være godt for par i alle aldre og ulike faser av livet. God kommunikasjon kan gi dere et bedre forhold og en bedre hverdag. Velkommen!